Hei, jeg heter Nina, og dette er mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. I dag skal jeg ha et tema som er rett og slett oilskin. Jeg vet at mange, jeg vet ikke om jeg kan si er skremt, men er kanskje litt redd for å gå i gang med oilskin, for det er et materiale som ikke til nå har vært så lett tilgjengelig i Norge. Faktisk, da jeg kjøpte mitt første oilskin for flere år siden, så kjøpte jeg det da jeg var på ferie i England og fikk sendt det til hotellet da jeg var der. Det er jo produsenter rundt i Europa som lager flotte oilskin, og det som vi nå er heldige å ha, det er at de norske butikkene har tatt det inn. Så jeg kjører jo en Samsøm på Ferdasekken, og Stoffdronning er jo en av de som har et rikelig utvalg av oilskin. Sånn som oilskin er laget, så er det et bomullsstoff som er impregnert med en voks. Og den voksen er jo sikkert produsentenes hemmelighet hva den er sammensatt av. Den kan være organisk, altså det kan inneholde både bivoks og andre ting, og den kan være fullstendig uorganisk og være en parafinbasert voks. Det er jo sånn som vi normalt ikke får vite. Og det spiller ikke noen stor rolle, fordi at oilskin oppfører seg på samme måte uansett hva slags voks vi bruker. Ofte så er det da to kategorier av oilskin. Det er det som bare kalles oilskin, og så er det det som kalles lett oilskin, eller på engelsk så sier de dry oilskin, som er en litt mindre vokset variant. Jeg får spørsmål om voksen smitter av, og da er svaret mitt nei, det er ikke min erfaring at det gjør. For smeltepunktet på denne voksen er ganske høy, sånn at det er ikke sånn at når jeg har hatt på meg jakken min ute i solen, at liksom oljen bare renner av, det gjør det ikke. Så dette er jo en fin måte å impregnere stoff på, og fordi at det da er gjennomimpregnert med denne voksen, så gir det stoffet kvaliteter som at det blir vindtett, og det blir ikke vanntett, men det blir vannavstøtende. Så det er ikke sånn at du ikke blir våt. Du kan ikke bruke det som rent tøy, men du kan helt fint gå og hente posten eller i byen hvis du skal bare innom noen butikker med en jakke i oilskin. Så det er ikke noe problem. Hvis du gjør det, da ville jeg prøvd å ikke ha skuldersømmen her, men jeg ville lagt et skulderpanel sånn at sømmene kom foran og bak på skulderen. Men det er jo en annen sak. I dag skal vi se på de tekniske egenskapene til oilskin. Det første jeg vil si, det er nål. Dette er jo ofte tettvevde stoffer med voks, så jeg vil anbefale enten en vanlig universalnål på 80 eller 90, eller du kan bruke en jeansnål. Det neste vi skal se på, det er hvordan oilskin oppfører seg, så da må jeg ta det med til klippebordet mitt. For det første så vil jeg si det at absolutt alt jeg har av oilskin-rester, det tar jeg vare på, for det er et så kult stoff. Jeg kan fortelle på slutten av filmen hva planer jeg har for disse restene her. Nå skal vi se. Det første som ofte er et problem, det er jo kan oilskin strykes? Og svaret på det er ja, du kan stryke oilskin før du begynner å sy det. Det er viktig. Før du begynner å sy, etter du har begynt å sy, da skal vi ikke stryke på det. Og hvorfor skulle du ønske å stryke oilskin før du begynner å sy? Jo, det er fordi at når du får det levert, og det har ligget plakket, så er det gjerne krøller på det. Og da mener jeg det at hvis du krøller en oilskin, så får den sånne brettemerker. Nå håper jeg dere ser disse. Det blir altså sånne hvite brettemerker, og det er på grunn av voksen som er i. Så det vi kan gjøre nå, det er at vi kan smelte dette vekk igjen. Og trikset da, å bruke, jeg anbefaler egentlig, ikke gjør dette på ditt vanlige strykebrett. Hvis du ikke har laget en strykeplate, så linker jeg filmen under. Hvis du søler på denne, for nå skal vi stryke på det, så da kan oljen komme ut, det er det som skjer. Da kan du bare skifte trekk. Men du stryker altså dette mellom to bakepapir. Så hvis jeg legger det under her, og nå snakker vi stryking, vi snakker egentlig da fullstendig uten damp. Bare varmt stryk igjen. Setter det på maks. Og du ser det egentlig her, at voksen begynner å fukte bakepapiret. Dette er ikke matpapir, dette er bakepapir. Og det er fordi at voksen begynner å smelte. Og det er jo det jeg vil, for å stryke vekk disse brettemerkene mine. Så her, nå er de vekke. Det som er nå, det er at den er forferdelig varm, og den må ligge og smelte. For hvis jeg nå begynner å jobbe med den, så vil det kunne skje at det lekker ut voks. Men den er glovarm, så jeg bare løfter den forsiktig av, og legger den vekk.
Ja, og den varmen holder en god stund, så la den ofte ligge sånn, kanskje et kvarter i hvert fall før du begynner å røre på det. Og det neste jo dette med sømmer. Her skal jeg vise også, hvis du blir nødt for å ta opp en søm, da ser det slik ut der hvor stingen har vært. Og hvis du har sydd helt feil, så dette plutselig blir midt inn på stoffet, så jo ikke det så pent. Da kan det være lurt å stryke delene på samme måte som vi akkurat gjorde. Bare legge de mellom matpapir. Kjempeviktig. Stryke. Da ser det vått her, altså det bare å vente litt. Og da hullet etter nålen vekke. Jeg legger den til siden, de så varme, jeg har ikke lyst til å ta på de, så de skal forkjøle seg. Og så jo spørsmålet, stryking av deler. Jeg stryker aldri deler jeg har sydd sammen i oilskin. Jeg ser ikke hvorfor jeg skal gjøre det, fordi at i det øyeblikket jeg begynner med strykejernet, så kommer jeg til å få lekkasje av oljen et eller annet sted. Men det som at varmen fra hendene dine faktisk nok til å påvirke denne voksen. Så hvis jeg skal kløyvpresse da, eller stryke til ene siden, så tar jeg rett og slett bare sømmene med fingrene og presser, og voksen gjør jo også at den litt sånn lett å forme på. Og da det egentlig nok. Så her har jeg sydd sammen bare med en helt vanlig rett søm, og hadde dette vært inne i et plagg, så hadde jeg jo kastet over her kanskje med overlock eller zigzag. Det inne i en veske eller en ryggsekk, så pleier ikke jeg kaste over. Da det på en måte ikke nødvendig. Med mindre, det akkurat i området der hvor du har stroppefeste. Men som sagt, litt varme fra hendene, så den mer enn bra nok til å kjøre stikninger. Da ser den jo helt sånn krisp og fin. Som dere ser, så det ikke noe hokus pokus å sy i oilskin, så ikke vær redd, det et skikkelig kult materiale. Og jeg skal forklare nå hvorfor jeg tar vare på alle disse små restene. Jeg synes det så kult. Så jeg kunne fint ha sydd en veske eller et nett i en litt grov bomullslerret, et canvas, og sydd inn for eksempel en stripe et eller annet sted med en sånn rest, fordi at det tøft. Ikke minst så ville jeg hatt det i bunnen av vesken, som en beskyttelse, og hatt noe kult stoff. Hvis jeg hadde hatt skinnrester, og dette noe jeg går og drømmer om, så ville jeg kombinert oilskin og skinn og noe kul canvas, og bare laget en sånn type mosaikkveske med litt sånn artige strukturer. Det et veldig kult materiale å jobbe med. Hvis du aldri har prøvd, så vil jeg anbefale deg at du gjør det. Du trenger jo ikke begynne med verdens største prosjekt. Du kan helt fint kjøpe inn til en liten pung, sant? Du trenger ikke kjøpe meter på meter, men hvis du kjøper, jeg vet ikke, en 30 cm eller noe sånt, da har du jo sikkert til 3 til 4 punger i hvert fall. Og det ganske kult å bare få øvd seg litt og kjent på materialet. Jeg håper at du synes dette var en nyttig film. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg, og så betyr det veldig mye for meg. Så ses vi veldig snart til nye prosjekter. Ha det bra!